Idar Horstad, du presenterer her på DNBs olje- og offshore-konferanse I dag, og aller først kan du si litt om hvordan du vurderer markedssituasjonen for selskapet ditt nå? Ja, nei, Magseis opererer havbunnsseismikkmarkedet, som veldig annerledes enn tau- og stimemarkedet. Dette markedet fikk seg en litt tøff reise I 2016 etter oljeprisfallet I 2014, men vi ser nå at markedet tilbake for fullt I 2017, og det faktisk en dobling fra 2016, så opp mot 800 millioner dollar forventet vi I år, og mer enn 600 av det allerede bekreftet av signerte kontrakter. Så vi ser en veldig rask return på dette markedet, I motsetning til tau- og stimemarkedet, hvor man har mye overetablering. Hva betyr dette for mulighetene fremover? De mange og prispress på en måte som har vært I bransjen generelt I hvert fall? Det I ferd med å avta? Altså, avta gjør det nok ikke. Oljeselskapene fokuserer veldig mye på å få ned kostnader. Vi adresserer dette med å jobbe smartere sammen med oljeselskapene. Planlegge godt I forkant for å få ned kostnadene uten at det skal gå på bekostning av hvor mye data de får og kvaliteten på de dataene de får. Så vi ser nå at dette har tatt tid I oljeselskapene å åpne seg opp og snakke mer mot seismikkselskap, men vi ser det kommer nå mer og mer. Så jeg ganske optimistisk I forhold til markedet fremover. Nå vi et lite selskap. Frem til I dag så har vi hatt en operasjon med en kabelbåt. Vi jo inne eller ute og skal hente kapital nå for å bygge en ny high-end båt som skal kunne få veldig mye mer kapasitet og få kostnadene ytterligere ned. Så vi tror at vi kommer til å være I en veldig god markedsposisjon de neste 2-3 årene. Hva det viktigste for dere med tanke på det å sikre hva skal vi si, utnyttelse av flåten eller båten kontra det å opprettholde marginer? Det alltid sånn når du investerer I et dyrt verktøy, så ønsker du å bruke det mest mulig. Nå har vi chartret båt, og så hovedassetet vårt disse nodene som vi plasserer på havbunnen. De ikke så veldig kostbare hver enkelt av de, men det jo relativt dyrt å bygge et helt spredd. Vi ser det at den industrien syklisk, har vært syklisk, kommer til å være syklisk, så vi ser på hvordan vi kan skalere operasjoner opp og ned ved å gjøre de mest kostbare enhetene veldig mobil. Våre noder små og kan transporteres med fly. Så jeg sa da jeg begynte I Magseis for snart et år siden, det viktigste for oss å tjene penger. Og da må du ha en god plan for hvordan du skal gjøre det, og så ønsker vi ikke å ødelegge markedet med overetablering og samle inn ting hvor du tar penger. På lang sikt så det ikke bra for industrien I det hele tatt. Du var vel inne på det her I sted, men hvis vi skal runde av, altså, hva blir de viktigste milepælene for Magseis nå I løpet av 2017? Nei, det vekst, vekst, vekst I et marked som vokser. Vi ser det nå at per I dag så opererer vi ca. 5500 noder. Slutten av året, da skal vi I gang nå til sommeren for ConocoPhillips, I tillegg til at vi jobber I Rødehavet for Saudi Aramco sammen med et kinesisk selskap som heter BGP. Så med slutten av året så skal vi ha dobbelt så mange noder. Da skal vi kunne kjøre 3 operasjoner med 10 000 noder. I løpet av 2018 skal vi opp I 20 000 noder, hvor du da kan kjøre kanskje opp mot 6-7 operasjoner parallelt. Veldig bra, og tusen takk for at du har kommet hit til oljekonferansen I dag. Og så ønsker vi deg selvfølgelig velkommen tilbake neste år, og lykke til videre. Det gleder vi oss, og vi har vært flinke til å levere, så da kan vi ta det videre og se hvordan 18 blir I forhold til 17. 17 blir I hvert fall et veldig bra år for oss.